Du hører på høydepunkter fra Wolfgang V. Uncut. Hele episoder finner du som video på YouTube eller der du hører på podcast. Og på vei hit så tenkte jeg tilbake på egentlig den samtalen vi hadde da, og hva som har skjedd siden. Ja. Og det som var veldig spesielt var at akkurat når vi to satt og snakket om forrige gang, så var det, hadde det vært en episode i USA hvor en afroamerikaner hadde blitt hardhendt behandlet av en politimann, og hvor det oppstod en del rabalder i etterkant, og hvor vi jeg så det litt som en sånn, ja, dette er egentlig et eksempel på, som har vært trukket fram, ofte blir trukket fram av mediene, for de liker å skrive om sånne ting, og så på det litt med forbigående blikk, trodde jeg, og så viste det seg at denne George Floyd-saken har jo blitt trukket ut i det vide og det brede og gjort til en sånn form for enorm symbolsak da, som fortsatt henvises til og brukes som en dokumentasjon på noe grunnleggende i samfunnet, og det så jeg virkelig ikke komme. Det var en ganske sånn at den saken skulle bli så få så stor betydning, og det var veldig overraskende for meg. Enda jeg vet jo hvordan disse temaene har vokst i den politiske bevisstheten i Vesten over tid, så var det spesielt, og grunnen til at det er spesielt, da, grunnen til at jeg synes det er rart at denne saken skal leve så lenge i mediene og få en sånn symbolbetydning, er jo fra mitt ståsted at jeg ser den egentlig ikke som representativt for noe som helst i det hele tatt. Så dramatisk er jeg villig til å på en måte si det. Det er ikke hver gang den omtales i norske medier og norsk offentlighet og i amerikansk offentlighet, så ligger det på en måte underforstått at den er representativ for en systemisk undertrykkelse eller en skjevbehandling av etniske, altså svarte amerikanere. Mens det egentlig er veldig vanskelig å finne holdepunkter for at det egentlig skjer, da, hvis du ser på det statistiske tallmaterialet i USA, og for så vidt også i resten av, altså spesielt i Norge, da. Men der selv om det er absolutt flere svarte som dør i kriminelle sammenhenger, så dør de jo stort sett, altså de har mye større sannsynlighet for å bli utsatt for vold i sånn black-on-black kriminalitet, og det er mye større sannsynlighet for at hvite utsettes for vold av svarte, enn at svarte utsettes for vold av hvite, og det er også sånn at hvis man korrigerer for svarte amerikaneres overrepresentasjon innenfor kriminelle, altså voldskriminalitet, altså i den grad de faktisk ender opp med å være gjerningsmenn i voldssaker. Hvis man korrigerer for det, så er heller ikke svarte amerikanere utsatt for mer vold fra politiet enn det andre grupper i samfunnet er. Så det er egentlig gode holdepunkter for å si at det er en likebehandling mellom etniske grupper fra politiet. Så kanskje det er det til og med en grunn til å tro at spesielt hvite politifolk er ganske bekymret for i det hele tatt å ha noe med svarte mistenkte å gjøre, nettopp fordi de risikerer å utsettes for den typen heksejakt som jo man utsettes for i den typen saker. Og nå er det jo på en måte, han ble jo dømt, han, hva er han heter for noe, Chauvin? Chauvin? Eller Chauvin, ja. Var det, Derek, var det ikke det? Derek Chauvin, et eller annet sånt. Og han fikk vel en ganske streng dom også, så vidt jeg husker. Og at han gjorde noe galt i pågripelsen, det er vanskelig å på en måte, eller det er det lett å se, men at dette skal være symptomatisk for noe rasistisk, den
historien fremstår veldig dårlig fundert da. For å se på Chauvin, så hans privatliv, hans kone var jo av asiatisk opprinnelse for eksempel, så og det var ikke på en måte ligger lå ikke noe i forhistorien eller i på en måte det videomateriellet som forelå som tyder på at han var noen form for white supremacist eller hadde et eller annet spesielt i forhold imot svarte. Han gjorde noe dumt i selve pågripelsen, og det ser jo makabert ut når han blir sittende med kne på nakken til fyren i for lenge, men og kanskje var det også noe medisinsk som lå bak som gjorde at han ikke overlevde den behandlingen, men at å gå derfra til å konkludere med at dette er rasisme. Det synes jeg egentlig ikke saken eksemplifiserer spesielt godt, annet enn, altså det eneste holdepunktet er at han som gjorde det var i dette tilfellet hvit, og han som ble utsatt for noe var svart, men det er jo ikke sånn man angriper noen som helst. Altså, det er ikke så billige kriterier vi bruker for å vurdere om andre typer hendelser i samfunnet da, er symptomatisk for etnisk forskjellsbehandling. Altså hvis etnisk norske barn blir utsatt for en ungdomsgjeng på T-banen eller sånt noe fra et annet med innvandrerbakgrunn, så sier vi jo ikke at automatisk at det er rasisme nødvendigvis. Man ser jo etter andre altså, det er gjerningsmennene som har gjort noe mot offrene, og det å hoppe til en sånn, at årsaken skulle ligge i etniske motsetningsforhold, den synes jeg er, vi gjør det jo ikke i andre sammenheng, hvorfor skal man da gjøre det når offre og overgriper er i akkurat den relasjonen til hverandre? Det er jo, det er vel første tanke som dukker opp hos alle, vil jeg tro, som vi har spunnet videre i et sinnssykt, det er kanskje to ting, at medienarrativet spiller inn på en side, og så de som også vil, la oss si at hvis de har stått på motsatt side og vært aktivister innenfor det segmentet, da, så hadde vi også sett på det som på en måte en enorm viktig ting å belyse og få opp som et eksempel. Og de to tingene sammen gjør da at det her eksploderer, jo da, som vi egentlig aldri har sett maken til i medieverden og internasjonalt, og spinner av og så videre på alle liksom, de videoklippene vi har sett tidligere. Og da er det vel noe som nå, i mangel av teknologien til Daniel Kahneman på det, så er det vel noe heuristikker som kikker inn at vi vil forklare årsakene og sammenhengen bak hva vi ser og hva som skjedde her. Og tenker at dette her er da åpenbart, eller sannsynligvis noe som vi også ser sånn, når det kommer sånn sterke nye saker i Norge, så får vi aldri vite hvem gjerningsmannen er eller gjerningskvinnen, hvem som står bak, og så går det spekulasjonsrunden, og da er det på en måte det samme mekanisme som spiller inn. Tror jeg da at vi lager oss det mest trolige narrativet utifra de tingene vi på en måte blir eksponert for stadig vekk, da. Og da ble det det som ble, på en måte ble førsteinngangen, og så er det egentlig ikke rom og tid for, og det er kanskje svakhet med at hvis man sier sånn, nei, la oss dra litt i håndbrekket her, kan det være liksom ren og skjær politivold fra en ganske dårlig politimann, eller er det rasisme? Det er lang vei fra det ene til det andre, da. Ja, altså, men jeg føler jo ikke at noen har gjort noe for å stikke hull på det hovednarrativet om at dette er rasisme, enda det nå er et og et halvt år siden det skjedde, og at jeg tror det er veldig mange, spesielt norske mediekonsumenter, som underforstått går rundt og er skråsikre på at dette var en sånn et rasist case som på en måte illustrerer en form for rasisme. Og det er viktig at man på en måte kobler narrativet på noe som er en reell årsaksforklaring. Når man skal prøve å se på ting som skjer i samfunnet, at man ikke graver seg ned i noe som ikke kan forklare noen ting, og som kanskje ikke egentlig er mulig å altså, gripe fatt i. Grunnen til å finne forklaringer på ting er jo at du skal kunne forsøke å korrigere et eller annet, kanskje helst, da, sånn at det i mindre grad
altså det som problematisk i mindre grad skjer i fremtiden. Og hvis vi ser på sånne ting som ja, altså hva som årsaken til at svarte i USA da, for eksempel blir mer utsatt for mer involvert i kriminalitet eller mer utsatt for å bli for vold fra andre svarte eller fra politifolk, så finnes det andre, så finnes ganske spennende perspektiver på det som ikke involverer at det systemisk forskjellsbehandling av folk basert på etnisitet. Blant annet så det en svart amerikaner selv, han heter Coleman Hughes, som en konservativ svart amerikaner, som har trukket frem dette at hvis du sammenligner amerikanere som har innvandret til USA fra de vestindiske øyer, altså fra Haiti, Dominikanske republikk, Kuba og så videre, og som på en måte da har vært igjennom et slags filter hvor de har kommet seg vekk i kraft av at de har hatt kompetanse eller et eller annet evner til å på en måte lykkes med å migrere inn i USA, kontra øvrige afroamerikanere som bor i USA, så går det an å sammenligne de demografiske gruppene dem imellom. Og da ser man at noen av de bor, altså de kan bo sånn konsentrert vestindiske øyer, noen bor i det kvartalet, og så bor det noen andre i kvartalet, eller nabolaget ved siden av, for USA, amerikanske byer jo ganske segregert, så folk holder seg litt sammen med sine. Og utseendemessig så er det helt umulig å skille de ser akkurat like svarte ut, så det på en måte ikke noe i form av hvordan politiet skulle se dem, eller hvordan samfunnet skulle møte dem i kraft av deres etnisitet, som skulle bidra til å skape forskjeller mellom gruppene, men så er det observerbare forskjeller. Altså, de som da har denne bakgrunnen fra vestindiske øyene, de har til sammenligning mye bedre gjennomsnittsinntekter. De er i mye større grad ikke involvert i kriminalitet og i konflikt med politiet. De har i mye større grad stabile familieforhold og lever ikke i en sånn single parent setting. Så du ser forskjeller da, mellom grupper som etnisk sett er akkurat like, og som i utgangspunktet burde vært akkurat like utsatt for samfunnets systemiske forskjellsbehandling, men hvor det forskjeller. Mm. Så hvordan forklarer du det da, hvis all forskjell skulle være en tilskrevet etnisitet? Det rimer ikke. Altså, det er andre faktorer som man sannsynligvis må se på, og hvis du gjør da denne, etter mitt skjønn, tabben og begynner å snakke om at man skal liksom tro at det ligger så mye forklaringsverdi i dette med etnisitet, så innebærer det fort at du forskjellsbehandler folk på andre måter. Da, for du gir da, la oss si, du skal korrigere for det ved å gi en fordel til noen basert på hvordan de ser ut, eller hvilket opphav de har, i stedet for å si at vi gir deg en fordel fordi du tilhører en lave inntektssegment, eller fordi du har en spesiell type sykdom, eller sånn som vi i det utgangspunktet har i det norske samfunnet. Altså, vi gir folk sosialstønader og støtte og hjelp basert på altså, inntektsterskler eller medisinske kriterier og sånne ting. Det er jo rettferdig. Det er en fin måte å gi folk rettferdige støtteordninger hvis du ikke henger helt med i samfunnet, men å på en måte knytte det til akkurat hvordan man ser ut eller sånn etnisk opphav, det tror jeg ikke fører veldig bra frem. Altså, det skaper mer konflikt enn det jeg tror det løser av problemer, for det er ikke nødvendigvis knyttet til de riktige årsaksforholdene, da. Selv om noen vil ha det til at det er årsaksforholdene. Statistikkene som mye av det du sier på nå, som vi snakker om, hviler på, da, altså er man enig i tallene og hvordan man henter fram tallene og bruker tallene på venstre og høyresiden? Altså er man mer eller mindre sånn, når man har fått det på distanse, enig at okay, problemet, altså,
erkjenner at erkjenner at man har to forskjellige problemer her da, med vold I svarte miljøer og eller kriminalitet da, og at politivolden I USA utvilsomt også ekstremt mye røffere enn hva vi vant med I spesielt Nord-Europa da. Jeg har forsøkt å krangle med noen på sosiale medier og sånn om disse tingene, og jeg opplever at noen har problemer med å akseptere at det rimelig å skulle korrigere for gitte gruppers delaktighet I kriminalitet generelt sett. Altså fordi det jo ikke noe tvil om at sannsynligheten for å bli skutt eller utsatt for vold av politiet, dersom du svart, høyere for svarte amerikanere da, enn for hvite. Men så det da også dette fenomenet med at de også mye, mye mer involvert I voldskriminalitet. Så når du korrigerer for det, så blir det borte. Men da, aksepten for at det en grei måte å bruke statistikken på, der strides vi. I hvert fall jeg og andre på venstresiden som jeg har forsøkt å krangle med. Også, det også noen andre argumenter for systemisk forskjellsbehandling da, basert på etnisitet, både enten det angår Norge eller USA, spesielt I USA, da, hvor, men når du ser på det punkt for punkt, og liksom forsøker å gå, hva det egentlig som ligger I lovverk og reguleringer og prinsipper, som egentlig I disfavør av minoritetsgrupper, så det fryktelig vanskelig å finne noe. Det beste jeg har sett vel dette argumentet om at det kanskje noen typer narkotika som mer utbredt I svarte miljøer, som crack og sånne ting, som har gir mye strengere straffer enn kall det den typen narkotika som mer utbredt I blant hvite amerikanere. Mm. Det har jeg sett på som et sånt, ja, det kanskje en forskjell, implicit da, eller indirekte en for forskjellsbehandling. Kanskje det ikke helt riktig, men når det gjelder opptak til universiteter, så det jo en fordel å være tilhøren minoritetsgruppe. Når det gjelder veldig mange andre ting, så blir det en kjempebevissthet nå over hele Vesten, at man, sånt, man skal ikke forskjellsbehandle. Så fra et systemisk perspektiv. Da. Mm. Men så det, altså, hvis vi går inn på den der videre rasisme-debatten, som jo veldig spennende og morsom å delta I, selv om den betent. Vi på Facebook nå da? Ja, på Facebook for eksempel. Ja, på Facebook. Så eksisterer det jo også noen... Altså, rasisme ikke bare... Det noen snakker om som systemisk rasisme, også dette med at man blir stereotypisk... kan si... at mennesker lager stereotypiske forestillinger da, om folk basert på hvordan de ser ut, og at det slår ut I negativt for mennesker som har minoritetsbakgrunn. Og det et spørsmål. Det rasistisk? Kanskje. Det som problematisk da, det det å lage kategoriseringer av andre mennesker. Det jo å lage logiske grupper. Det nordlendinger der, og vestkantgutter der, eller somalier der, og fotballspillere der. Altså, du kan lage deg positiv eller negativ. Man lager grupper, så har man noen... tilskriver man gruppen noen stereotypiske forestillinger. Det noe som vi mennesker gjør. Altså, vi gjør det I veldig mange sammenhenger, og det har egentlig også nytteverdi da, å kunne gjøre det på en fornuftig måte. Og så si at du møter noe, fordi det hjelper oss med å ta hensyn til hverandre, det kan hjelpe oss med å liksom, forskjellige ting, men det kan også slå ut negativt. Da. Så hvis du tilskriver et annet menneske tilhørighet til en gruppe, som omfattet med masse negativitet, så kan det jo være en kjempestor utfordring for den personen, hvis de slett ikke individuelt sett da, har noen
preg av de negative konnotasjonene som du tilskriver gruppen. Men altså, det, tror jeg, det veldig vanskelig å helt eliminere den menneskelige tilbøyeligheten til å lage samle kategorier av ting, da. For det er så nyttig for oss i alle mulige sammenhenger å kunne gjøre det. At det liksom, selv om vi forsøker etter beste evne, jeg mener også sånn normativt, da, så er det positivt å forsøke å være mest mulig fargeblind når du ser andre mennesker og ikke tilskrive folk negative eller stereotypiske betegnelser bare fordi de ser ut som de kommer fra Syria eller Somalia eller et eller annet sånt. Men samtidig så er det også sånn at jeg tror det, så lenge og det her er vi inne i liksom den kjerneproblematikken rundt diskusjonen om rasisme, da. Når det da eksisterer statistiske makrotall som likevel forteller oss at denne gruppen her går det ikke så veldig bra med. For eksempel, altså, er du fra Somalia, da, som er den klassiske eksempelet på en gruppe som lykkes dårlig i Norge, så er det noen som omtrent vil at vi skal skyve den, vi skal ikke få lov å si det. Fordi de er redd for da, at det blir et stigma. Det blir stigma, det blir en merkelapp som blir befestet i hele gruppen, og så lider alle i gruppen under det. Og det har de jo litt rett i, da. Fordi det er så fryktelig vanskelig, og så ser det ut som du kommer fra Somalia, så gjør du det. Og så tenker folk kanskje da at ja, da er du kanskje ikke i jobb, eller du tilhører en eller annen kriminell gjeng, eller de går rundt deg på T-banen eller et eller annet sånt noe, fordi du har noen negative assosiasjoner med det, og det er kjempeproblematisk. Og det der med stereotypier, det er sånn, det er vel jeg kom på noe sånn, ingen grupper som liker å få, skal vi si, bli fortalt hva ens egne stereotypier er, annet enn at man selv kan være selvironisk på det. Ja. Det er jo færreste, det er vel stort sett bare de som gir mest faen i samfunnet. Sånn skjønt. Det er kanskje tenåringer og unge 20-åringer som kanskje enda ikke har meldt seg på samfunnet, som lever litt sånn frie liv, skal vi si, som er på en måte litt sånn immun mot å få stereotypier på også. Men det er jo ingen sånn, alt fra sånn, den kvinne 40 som skal ut i verden og erobre etter liksom, småbarnstiden, eller sur gubbe 70. Liksom. Så det er sånn, alle de her gruppene vi lager altså, i medier og diskusjoner, det er jo ingen som på en måte liker å få den stereotypien på seg, men de fleste foretrekker da, så kunne du i hvert fall definere de stereotypiene selv da, som en slags selvironi. Ja, det tror jeg det har du sikkert rett i. I forhold til dette her med hvor vi går hen, og hvordan vi eventuelt kan løse det, for man prøver å være litt konstruktiv i forhold til dette her. Så det er jo det, alle vil jo at vi på en måte skal slutte å være rasistiske, og vi skal ikke behandle folk stereotypisk, og så det er egentlig ganske unison, bortsett fra veldig frynsete fringe-grupper, som på en måte mener at dette er en god grunn til å kverke hverandre, så er det jo sånn at de aller fleste ønsker at vi ikke skal på en måte se hverandre gjennom et sånt prisme av fordommer, eller stereotypiske antakelser. Men den diskusjonen som jeg har hatt med folk, da, er jo, hvor jeg har fremmet et argument om at så ser dette her i hvordan kan man konstruktivt se for seg at disse utfordringene kan løses, så er det sånn, ja, vi kan gjøre sånn som vi har gjort siden vi på en måte startet, eller fikk ganske betydelig innvandring til Norge for kanskje 40 år siden, 40-50 kanskje til og med, år siden, at vi bevisste oss selv at man skal ikke man skal forsøke å behandle mennesker som individer og gi de anledning til å representere seg selv og ikke se de som representant for noen spesiell gruppe, og at det er en form for normativ egen altså måte man forsøker å regulere seg selv, da. Og ikke ty til gruppeforestillinger og stereotypier. Men det andre er jo at det går an å se for seg at vi lykkes med å assimilere mennesker i større grad over tid. At vi kutter ned volumene av nye innvandrere som kommer til Norge, og lar de som har vært her
de som allerede får lov å på en måte slå ordentlig rot og på en måte bli altså, språklig og kulturelt en veldig sterk del av det norske samfunnet, da vil vi skape en ny virkelighet hvor det i mye større grad vil være sånn at du ser noen som kanskje ser ut som de kommer fra et annet sted i verden, men erfaringen til folk flest vil være at ja, men de snakker glimrende norsk, eller de har de samme kulturelle referanserammene som meg fra oppvekst, eller er i bunn og grunn veldig like. Og det vil bidra til å svekke fordommer, og sånn sett så vil det ta knekken på mye rasisme. Mm. Så jeg har da et sånt innvandringsrestriktivt argument for hvordan vi kan komme rasismen til livs, som jeg mener er svært godt, og som jeg har forsøkt å møte noen av disse aktivistene på motsatt politisk banehalvdel med. men jeg tenkte på det der med, for du begynte med USA her, så var det en ting jeg tenkte på som egentlig irriterte meg litt, og sikkert flere også, sånn at man tar, det som mener den sånn store feilen er jo å ta de amerikanske forholdene og dra de rett over på de norske, at vi har akkurat de samme problemene her hjemme i Norge som i USA, som ble litt sånn den der gå i demonstrasjonstog, vi BLM-markering der, gå ned på kne i fotballkapper. Altså det var sånn litt uklart for meg. Altså er det da i solidaritet med hvem? Er det liksom med amerikanske forhold? Er det globale forhold? Og hvis man liksom skal sammenligne for eksempel sånn amerikansk politivesen med norsk politivesen, er jo helt hinsides. Det er veldig stor forskjell. Det er enorme forskjeller, og det er jo både som kvaliteten på det, hvordan de opererer og hvordan det kriminelle systemet fungerer i Norge er jo to helt forskjellige ting, og det er at vi tok de amerikanske forholdene der, og jeg var ordet for, liksom, om ikke kopierte, men i hvert fall importerte det til norske forhold for å vise hvor ille at det, og kommer det også opp med en del narrativer og historier, og mange av de er selvfølgelig helt reelle. Anekdoter er det i alt mulig, i alle mulige sammenhenger, spesielt hvis du kommer til politivold sikkert, og rasisme i politiet i Norge mot innvandrere. Sikkert masse anekdoter som stemmer og er helt korrekt på det. Mm. Men systematiske, som du kan, på en måte, som vi har sett historisk i USA, eller som at hvor mye mer voldelig det er, hvor mye mer autoritær, og hvor mye mer sånn politivold som har historisk sett i USA, og begynner å klistre det mot at det norske politivesenet også skal reformeres og defundes, at man kommer opp med de ideene der, er jo helt hinsides. Altså, det er jo nesten motsatt vei. Altså, vi har jo nesten for passivt politivesen i Norge, synes jeg, som, som på en måte har nesten sånn, for å ta en dårlig sammenligning, altså blitt holdt litt igjen, eller er liksom litt, holdt litt tilbake, nesten sånn som lærer oss med tanke på autoritet, at man skal, altså man, de som en gang på en måte var i samfunnet var liksom pilaren, og de folk har vi respektert det mest, uten å være redde nødvendigvis, så er det de menneskene som på en måte må passe seg aller mest, for hvis de gjør ett lite feilsteg, så er de helt ute av jobben sin, og da er de diskreditert. Ja, jeg skrev et leserinnlegg i Aftenposten for en måneds tid siden om noe av dette her, da, hvor det var det noen andre innleggsforfattere som mente at det burde innføres en sånn kvitteringsordning for at politiet skulle unngå å urettmessig sjekke akkurat de som har innvandrerbakgrunn. Altså mer enn en gang, sånn at hvis de har gjort det en gang, så kan vedkommende vise frem en kvittering, og så slipper de da den visitering nummer to. Ja, eller enten det, eller bare sånn for å gjøre det sporbart, da, av hvem politiet har visitert, og hvor det virker relativt åpenbart at det egentlig er da for å det vil i praksis bidra til at politiet vegrer seg i større grad enn i dag, sannsynligvis for å visitere eller undersøke innvandrerungdom. Men så har du på en måte altså ulempe med dette her, er jo da at i Oslo for eksempel, da, så viser jo tallene at av de mest frekvente gjengangerne blant ungdomskriminelle, så er 86%, har 86% innvandrerbakgrunn, så nesten 9 av 10 av de mest frekvente, de som har vært pågrepet for flere lovbrudd over flere år, har innvandrerbakgrunn. Så det kriminelle helhetsbildet i Oslo er
preget av unge mennesker med innvandrerbakgrunn. Det ikke eldre norske damer på vei til bingo som blir pågrepes med kniv eller et eller annet sånt. Det er de som steller narkotika av aksjelva et eller annet sted, ikke sant? Ja, det et eller annet med den kriterieringsordningen som jeg misliker veldig, det at det sånn implicit er en sånn jevn distribusjon av kriminalitet i grupper og geografi, at man egentlig, at det finnes like mye overalt, men at man velger bare å legge ressurser til visse steder som da man mistenker eller vil til livs av forskjellige årsaker. Men altså, vi må jo regne med at politiet, som, hvis ikke vi har et tillit til at politiet i størst mulig grad går til de mest belastede områder og passer på der det er størst sjanse for at det skal skje kriminelle ting, så er det sånn da hvis vi skal gå liksom og sjekke på grupper og ha en jevn, skal vi si, ransaking eller sjekke av mennesker om de bærer et eller annet skytevåpen eller narkotika på seg, jevnt over i alle bydeler, eller alle steder i landet, i fylker, kommuner, så har vi jo, så er det jo, man har sagt at det gjør vi? Nei, vi gjør jo, vi går jo ikke jevnt, eller sånn, allerede per i dag, så er det jo mye mer allokerte ressurser til bydelene i Oslo Øst, både på forebyggende og operativt innenfor politiet. Jeg husker ikke tallene akkurat nå, men jeg mener det er en god del ekstra stillinger ved disse mest, i disse mest belastede bydelene i Oslo, med tanke på politiressurser. Så det gjøres jo mye for å forsøke å gripe fatt i da det de skjevhetene som er i kriminalitetsbildet mellom bydelene, og det disponeres jo ressurser i politiet på den måten. Det er inntrykk av. Men tilbake til det med USA, en absolutt enorm forskjell da, på historien eller narrativet i USA kontra i Norge spesielt, eller andre europeiske land, er jo dette med at de minoritetsgruppene i USA som har utviklet den sånn fortellingen om undertrykkelse og forskjellsbehandling, har jo på en måte forankring i noen historiske røtter, hvor dette gir litt grann mer mening i USA, i og med at det har jo vært slaveri i USA, og mange har jo blitt hentet til USA fra Afrika mot sin vilje som slaver og levde med massiv undertrykkelse og Jim Crow-lover og alle disse faktorene som har preget amerikanske samfunnet frem til grillet. Altså, det er ikke mer enn 70 år tilbake i tid hvor en del av dette ble opphevet og Martin Luther King og sånne ting fikk gjennomslag for en god del endringer i det amerikanske samfunnet. Men, altså, og det har vi ikke i Norge i det hele tatt, da. Så når du forsøker å importere en sånn undertrykkelseshistorie til Norge, hvor absolutt alle som bor her, og kanskje ikke ser ut som de er født i Norge, de har jo kommet hit, ingen som har tvunget hit, alle har kommet hit av egen frivillige, og mange av dem, fordi det har gitt dem en voldsom velstandsøkning, sammenlignet med det de kunne oppleve i sine opprinnelige hjemland, og også en mye, mye tryggere tilværelse, og altså bort fra krig og konflikt, og det er liksom ikke, det er vanskelig å på en måte fatte hvor stort løft det har vært for mange mennesker å komme til Norge sammenlignet med det de kom fra, sånn, både økonomisk og trygghetsmessig. Samtidig så er det, så ser jo da, så hele den historien om at man har levd med en undertrykkelse, omtrent som at vi bærer på en skyld her i Norge for en slaverifortid, det rimer jo ikke, det er jo helt, det er en sånn absurd forestilling når man begynner å snakke om oss nordmenn og vår fortid som slaveholder og sånne ting. Det er en, noen prøver jo på det, det er bare helt absurd. Det henger ikke sammen i det hele tatt. Men det noen ser da selvfølgelig som kommer hit til Norge og som blir en fristende politisk fortelling dessverre, det er dette at ok, du kommer fra et annet land med veldig tomme hender og en del ulemper fordi du kanskje ikke har nettverk og kjenner det norske samfunnet, norsk kultur. Det er mange ting som helt så naturlig er i din disfavør hvis du kommer svinsende hit fra et annet land. Selv om du er i andre eller tredje generasjon, så er du kanskje ikke forankret til det norske samfunnet på samme måten, og har ikke, altså det er jo sosioøkonomiske forskjeller mellom innvandrere til Norge og de uten innvandrerbakgrunn, hvor de
har dårligere råd, og, og det lett å se da at en veldig enkel forklaring på det at ja, det fordi vi dårlig behandlet, ikke sant? Og de andre har mer, hvorfor skal de ha mer, og hvorfor skal jeg ha mindre? Det en spesielt fristende fortelling, tror jeg, å lokkes av hvis du ikke lykkes spesielt godt. Da. Jeg kjenner jo mange med innvandrerbakgrunn som lykkes veldig godt, og hos dem så har jeg nesten inntrykk at det av og til litt flaut, hvordan de føler seg løftet opp og frem, altså muligheten til å krysse av for at du har minoritetsbakgrunn som gir deg plass foran i køen og sånne ting, i stillings- tilsettingsprosesser. Mens realiteten er at det er likevel en fristende fortelling. Da. Jeg ser på det som litt skummelt med tanke på fremtiden, egentlig. At vi kan få et sånt samfunn hvor litt likt USA, da, sånn det er nå, hvor etniske grenseskiller bidrar til å skulle være en sånn sterk forklaringsvariabel. Da. Altså, jeg og min etniske gruppe mot de andre etniske gruppene, det kommer du aldri til å komme noe godt ut av.